Hei, det er jeg som spiller Greven I Reisen til julestjernen. Og jeg vil få lov til å sende en hilsen til alle som leser Donald Duck. Det var nemlig mitt favorittplan da jeg var liten. Og jeg håper at dere synes jeg like skummel som Madame Mim, Magica fra Tryll, Storulv og Lilleulv, og B-gjengen og Svartepetter. Kanskje du tisser på deg en liten skvett når du ser meg på kino.